Hei, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. I dag så tenkte jeg å vlogge en helt vanlig standard dag. Ikke noe spennende som skjer. Ikke noe som egentlig er planlagt, ingenting. Rett og slett bare være med meg på en helt vanlig dag. Åh. Ja, det er torsdag, og jeg har fått spist litt frokost, og jeg har slappet av litt, planlagt litt video fremover. Ja, planlagt litt video fremover. En liten sånn kort gravid oppdatering, det er ingenting som skjer enda. Dessverre, hvis man kan si det sånn, men det er jo på en måte, planen er jo at babyen skal være der, eller babyen. Det er jo meningen at babyen skal være i magen noen, altså 3-4 uker til. Jeg tror det ble riktig. Så vi får se. Men i hvert fall, jeg går inn i en ny uke igjen i morgen, og tenkte å forklare litt mer om det da. Da er, for jeg kommer til å slå sammen i dag og i morgen. I og med at det ikke skjer noen ting i dag. Det skjer for så vidt ikke så veldig mye i morgen heller, men planlegger litt YouTube-videoer fremover. Så det blir veldig, veldig spennende. Nå har jeg tatt frem gravidputa mi, og tenkte å få sovet litt til. Jeg merker det at jeg trenger veldig mye søvn om dagen. Og det er jo egentlig veldig godt det, men samtidig så ble det så rar etterpå, så jeg prøver å finne ut hvor mange timer som egentlig går bra, og hvor mange timer som ikke går bra. Så nå tenkte jeg i hvert fall prøve i 2 timer, og sove i 2 timer til. Og så kan vi prates igjen. Når jeg våkner. Ok, det her er noen timer senere. Jeg har sovet litt lenge, og er så sulten. Jeg må på butikken og kjøpe meg noe lunsj. Veldig, veldig kjapt. Rett og slett. Sånn, nå har jeg kommet meg hjem. Kjenner at jeg gleder meg veldig til mat. For nå er jeg super sulten. Og jeg sov jo da. Og jeg sov jo da egentlig alt for lenge. Det er jo veldig typisk meg. Jeg synes jeg sover og sover og sover hele dagen. Så ja, men det får bare være, jeg tenkte at herregud, det er noe gærent med meg, men litt som det Vidar sier, kan jo kanskje ha litt med at det er en liten en som tar litt energi, og ja. Nå skal det bli sinnssykt godt med mat. Og sist gang jeg var hos jordmor, så hadde jeg gått ned litt grann. Jeg var ikke så fornøyd med det. Så, da klarte salat og dette går opp selv min, men det er i hvert fall noen. Nei, ja, det er i hvert fall noen mat, og det er
Men ingenting. Jeg kjenner litt på den nå at varmen den er litt sånn. Jeg orker ikke å spise ingenting. Men jeg må. Nå skal jeg bare høvle i meg den her. Og så tenkte jeg å prøve å få tid til å dusje før jeg skal lage noe middag. For det er snart. Det er snart så jeg må begynne med den. Men jeg kunne ikke vente i en halvtime til en gang. Så ja. Sånn, da har jeg fått plassert meg ute på terrassen. Jeg har satt på vifta som står og går der. Og sitter egentlig bare her og slapper av litt med den nydelige bollen. Den er her fortsatt, og ingenting har skjedd foreløpig. Det var så sinnssykt godt å bare få komme seg ut litt grann og få på den vifta. Jeg vet ikke helt hva som egentlig skjedde i stad, men jeg følte meg så skikkelig dårlig. Så jeg måtte bare sende melding til Vidar og bare, vet du hva? Kan du være så snill og ta deg litt i kanderen i dag? Jeg satt med en langarmet genser og frys og svettet samtidig. Så jeg måtte bare si at dette her går ikke, og det skulle han selvfølgelig gjøre. Og så gikk jeg i dusjen. Tok meg en litt sånn helt omvendt vri, men tok meg en kald dusj. Og så har jeg bare stått med vifta på badet og fiksa meg og ordna meg for å bare få kjølt meg helt ned. Men ikke sånn at jeg fryser liksom. Og det var utrolig godt. Nå sitter jeg ute litt, og ja, skal faktisk hente meg litt vann, tror jeg. Fordi det kan være mangel på vann. Så jeg drikker egentlig utrolig lite vann. Og det er jo ikke bra. Men der må jeg bli litt flinke. Is skal det bli. Så det er veldig greit å få ut seg litt vann. Nå skal jeg egentlig sitte her. Slappe helt av. Ikke gjøre noen ting. Frem til vi der kommer igjen. Ok, nå blir det en veldig brå avslutning på denne vloggen her. Men ja, nå skal jeg bare få lagt sønnen min, og så skal jeg
ta og så legge meg selv. Og så ses vi igjen i morgen. Sånn. Da har det blitt en ny dag, og jeg er egentlig veldig klar for å dra på butikken. Jeg tror ut en handleliste og innså at jeg måtte skifte, fordi været her er ikke så bra. Så ja. Så jeg har skiftet. Nå må jeg få handle. Sånn at jeg får meg litt frokost, egentlig. Det er det som skal skje nå. Nå har jeg vært og kjøpt inn til frokost og middag, litt sånne ting for denne uka her. Ok. Da så da tenkte jeg å bare få høvla i meg litt frokost, og jeg går nemlig av med mammapermisjon i dag. Så derfor tenkte jeg at det var min gyllene mulighet til å feire litt grann. Så jeg har kjøpt inn litt deiligere frokost denne gangen. Tenkte jeg at det skal jeg gjøre med god samvittighet. Så min frokost. Ta-da! Den skal nytes. Nå har jeg fått spist litt frokost, og egentlig bare å nevle jordbær med sjokolade. Vi prøver det. Jeg sitter nå egentlig bare og mavler jordbær med sjokolade. Og nå kjenner jeg at jeg har gjort litt mye. En butikkhandel er nok. Så jeg begynner å få litt vondt. Så jeg vurderer å gå ned og bare slappe av litt sånn. Jeg må bare ta dagene som de kommer, og gjøre det som er best for meg akkurat nå. Jeg tenkte å gå ned, slappe av litt, bare titte litt på telefonen, og ikke gjøre så mye, og så kommer jeg tilbake. Da har vi fått kommet oss hjem fra Jessheim. Jeg har kjøpt meg en smoothie. Ikke helt... Ikke helt fornøyd med de smakene, men ja. Og Erik kjøpte... milkshake. Og så har vi fått kjøpt inn det siste vi trenger til babyen. Og jeg ble kjempefornøyd med den ene... Med den ene vi kjøpte, som jeg kan vise når den er helt ferdig satt opp. Jeg tenkte å spørre videre om han hadde lyst til å gjøre det i dag. Men vi fikk også kjøpt... Mamma, jeg skal åpne korken. Så jeg får bise opp jordbæren. Ja, jeg skal hjelpe deg. Men vi fikk kjøpt en helt plain stellematte. Så skal jeg hjelpe han med... Oi! Jeg kan hjelpe deg. Skal ikke jeg svare på lekeplassen? Jeg skal leke med de fast.
leke med dem? Ja. Klarer du å åpne døra da? Nei. Husker du det fake-kaffe? Hæ? Husker du det fake-kaffe? Ok. Det er fake. Prøv å åpne opp døra da. Nei, det går ikke, det er fra barnesikring. Ja. Da, vi slipper løft der først. Vent litt da. Hun spør om det er greit at du leker med dem først da. Da kan jeg være med deg hjem i dag. Nei. Ok. Er det greit at jeg leker med deg da? Er det greit at han er med dere, eller? Og leker med dere? Men kan dere leke litt med henne? Kan dere leke litt med henne? Så bra! Ja, vi får bare la dem. Prøve seg litt grann. Ok. Så kjøpte jeg... ny brystpumpe. Au! Ny brystpumpe. Og så bare kjøpte vi en sånn smukkesnor. Og så tenkte jeg å vise dere den andre tingen etterpå. Men da må vi ta bort sminken. Mamma, vet du så sterk jeg har blitt til å øke den? Mhm. Så sterk jeg har blitt. Mhm. Nå må du si i dag. Nei, kom hit nå. Nå må du si i dag. Kom hit, vi skal vaske bort. Mamma, jeg må du si i dag. Kom hit nå. Mamma, ikke da vi dusjer i går. Vi skal få løpe å dusje i morgen. Ok, så er det tid da. Ikke da, nå er det så sent. Kom nå. Oi, det er for sykt det. Kom. Vi skal ta med begge tingene. Ja. Vi hjelper deg. Ja. Kom ut nå. Erik! Nei, da blir det ikke noe dumt. Mamma, kan du se på sånn her i morgen? Kan du se på sånn her i morgen? Vi får se det, vet du. Det er borte nå, vet du hva? Du kan velge å ta så se om du kan kjøpe sånn du kan ha her hjemme, ok? Ok. Hei, nå blir det gøy. Nå blir hun. Ja. Au. Det er litt varmt. Ah! Unnskyld. Ja. Det var ikke meg. Så. Kjøp. Vet du hvem som har malet meg i barnehagen? Ja. Robert. Har Robert malet deg? Ja. Han var flink. Ja. Men, da måtte han se på telefonen din. Ikke se så mye. Sånn da. Måtte han det? Ja. Sånn, da har jeg fikset Erik. Kommer du? Og... han har nemlig fått høfte. Hva er det?
Ja. Jeg skal sette på litt lys til deg. Han har fått et vifte som både lyser og har nattmodus. Så det er veldig, veldig bra. Mamma, kan teppe? Ja. Skal jeg ha på meg det? Teppe, ja. Men, mamma! Mamma! Hva da? Jeg skal ha på meg teppe også. Ja, den går på den. Ja. Og hva ser vi hvis jeg skal ha på teppen når jeg har den? Nei, det skjer ingenting. Hva ser jeg? Jeg kommer til å sove godt i natt, altså. I den vifta. Åh, så godt å høre. Men du, kan du hente kuten for meg? Ja, det kan du høre. Men hvor var den? Hvor lagt den? Hva sier du? Da må du gi meg telefonen, så kan jeg vise deg. Ja, elsker deg. Elsker deg, sov godt. Sov godt. Ses i morgen. Det er bare en pris, ja, så. Sånn, her kan dere se badebalja som vi har kjøpt. Men synes jeg var så fin, og den passer jo helt perfekt inn hit. Hele settet følte med den her og den her. Det er en sånn termometer så man kan se hvor varmt vannet er. Og ny børste til noe til Mona. Til å børte meg. Og sånn til å skrubbe hodebunn og kam. Hun var veldig fornøyd med det, og så følte hun som en slange for å tappe vannet når man skal tømme det. Så veldig fornøyd med det suttet her, og det ser. Det er et helt sånn splitter nytt sett. Den har kommet inn nå, og det kostet absolutt ikke mye, litt over en 1000-lapp for alt sammen. Så absolutt verdt det. Nå skal vi bare pusse tenner og se på film og sove. Sånn. Au, au, au. Så jeg synes den badebalja der er kjempefin. Og jeg gleder meg masse til å ta den i bruk og få brukt den. Nå har vi funnet frem litt potetgull, litt sjokolade og brus. Vi skal kose oss her og se på film. Jeg har glemt å ta på deodorant. Det må jeg gjøre. Orker du å ta med den? Fruen ønsker? Nei, jeg tror ikke det. Hvis ikke, så kan jeg hente det selv, da. Er det varmt nå? Det er varmt. Så da sier vi natta, og så ses vi ved neste vlogg.